noen bilder av mens jeg helder nå. Ja. Ja. Gikk det seg? Ja. Det tar tak i lina og dra den opp, eller? Bare finn ut så skal jeg ta den. Finn har jeg finn ut. Seks kilo. Fin laks. Så fluga. Du kan ikke ta noen bilder også? Du tar masse bilder. Ok. Er det Hanne? Det er Hanne. Det er en hatt kjell. Gratulerer da.